Min eks spredte at jeg hadde psykisk sykdom, ødela livet mitt. Jeg var midt i et møte med investorer da telefonen min eksploderte i varsler. 17 meldinger på mindre enn 3 minutter. Partneren min så på meg med det uttrykket som sa at jeg skulle ignorere det, men noe i magen min snudde seg. Jeg unnskyldte meg og gikk ut av møterommet på kontoret vårt i Bergen, den kystbyen hvor jeg hadde bygget alt fra bunnen av. Korridoren var stille, bare lyden av regn som slo mot panoramavinduene i det fjerne. Jeg åpnet telefonen og leste den første meldingen. Den var fra en venn fra universitetet som jeg ikke hadde snakket med på 2 år. Kompis, visste ikke at du gikk gjennom dette. Hvis du trenger å snakke, er jeg her. Hjertet mitt akselererte. Jeg gikk videre til neste melding. Erik, vet familien din om dette? Får du profesjonell hjelp? Og en til? Syntes alltid du var rar, nå gir alt mening. Hendene mine begynte å skjelve. Jeg åpnet Instagram og så at jeg hadde blitt tagget i dusinvis av stories. Jeg klikket på den første. Det var et bilde av meg fra 2 år siden, med en lang tekst overlagt. Jeg begynte å lese, og gulvet virket å forsvinne under føttene mine. Jeg må snakke om noe viktig. Under forholdet mitt med Erik Andersen oppdaget jeg at han lider av ubehandlet paranoid schizofreni. Han nektet å ta medisiner og hadde voldelige utbrudd. Jeg fryktet for min egen sikkerhet utallige ganger. Jeg deler dette fordi han starter et nytt forhold, og denne personen fortjener å vite sannheten. Han er farlig og trenger hjelp akutt. Jeg leste 3 ganger, ute av stand til å prosessere hva jeg så. Det var et innlegg fra Ingrid, ekskjæresten min. Vi gjorde det slutt for 8 måneder siden etter 3 år sammen. Det var vanskelig, smertefullt, men jeg trodde vi hadde lukket det kapitlet med et minimum av verdighet. Tydeligvis tok jeg fullstendig feil. Innlegget hadde hundrevis av delinger. Hundrevis. Jeg scrollet gjennom kommentarene, og hvert ord var et knivstikk. Takk for advarselen, denne typen personer burde ikke være frie i samfunnet. Fetten min har schizofreni og er aggressiv også. Veldig farlig. Noen må varsle selskapet hans. Pusten min ble overfladisk. Jeg ringte Ingrid umiddelbart. Hun svarte på 3. ringesignal, og stemmen hennes var rolig, nesten søt. Hei, Erik. Hva har du gjort? Hvilken absurd løgn er dette? Løgn? Erik, tror du virkelig jeg kommer til å tie stille mens du ødelegger livet til en annen person slik du ødela mitt? Jeg skadet deg aldri. Jeg har aldri hatt noe utbrudd, ingen diagnose, ingenting av dette er sant. Det er akkurat det noen i fornektelse ville sagt. Du trenger hjelp, og jeg håper virkelig du søker behandling før det er for sent. Hun la på. Jeg sto der i korridoren, telefonen fortsatt i hånden, og prøvde å forstå hva som nettopp hadde skjedd. Hvordan kunne noen jeg elsket, som delte sengen min, drømmene mine, sårbarhetene mine, gjøre noe så grusomt og kalkulert? Svaret kom da jeg husker vår siste samtale før bruddet. Ingrid hadde bedt meg om å investere i et selskap til en venn av henne. Det var 50 000 euro. Jeg analyserte forretningsplan og sa nei, at det var for risikabelt. Hun ble rasende, sa at jeg aldri stolte på henne, at jeg var egoistisk. 3 dager senere ba jeg om å gjøre slutt. Hun gråt, ba om en ny sjanse, men jeg var utmattet av den giftige dynamikken hvor hver beslutning jeg tok som ikke favoriserte henne resulterte i dager med taus behandling og manipulasjon. Jeg gikk tilbake til møterommet. Partneren min, Thomas, merket umiddelbart at noe var galt. Investorene ventet på presentasjonen min om den nye appen vi utviklet. Jeg prøvde å fortsette, men tankene mine var et annet sted. Jeg stammet på ordene, mistet tråden. En av investorene sjekket telefonen sin, og jeg så ansiktet hans forandre seg. Han hadde sett innlegget. Møtet endte uten forpliktelser. Thomas dro meg inn på kontoret sitt.
Hva skjer? Jeg så noe på Instagram om deg. Jeg forklarte alt. Han ble blek. Erik, dette er alvorlig. Vi trenger en advokat. Nå? I løpet av de neste 24 timene kollapset livet mitt som et korthus. Innlegget til Ingrid ble delt av felles venner, kolleger fra universitetet, til og med folk som knapt kjente meg. WhatsApp-gruppe jeg var med i ble konstant pinlig stille når jeg sendte meldinger. 3 klienter kansellerte kontrakter med selskapet vårt, med henvisning til bekymringer om offentlig image. En av dem var direkte. Vi kan ikke assosiere merkevaren vår med noen med historikk av psykisk ustabilitet. Moren min ringte gråtende. Noen hadde sendt skjermbilder av innlegget til henne. Hvorfor fortalte du meg ikke at du var syk, sønn? Jeg kunne ha hjulpet. Mamma, det er ikke sant. Ingenting av dette er sant. Men jeg hørte tvilen i stemmen hennes. Frøet av usikkerhet var allerede plantet. Jeg ansatte en advokat spesialisert på ærekrenkelse. Doktor Hansen var en 60 år gammel kvinne med skarpe øyne og et uplettet rykte. Hun lyttet til alt, tok grundige notater og var brutalt ærlig. Erik, teknisk sett kan vi saksøke for ærekrenkelse. Men i Norge er saker som involverer beskyldninger om psykisk sykdom kompliserte. Hun sa ikke at du begikk en forbrytelse. Hun sa at du har en ubehandlet medisinsk tilstand. For å bevise ærekrenkelse må du demonstrere at hun visste det var løgn og at hun handlet med ond hensikt. Og selv om vi vinner, vil prosessen ta år. I mellomtiden vil omdømmet ditt fortsette å være ødelagt. Så hva gjør jeg? Bare aksepterer at livet mitt er over? Nei. Du dokumenterer alt, søker vitner, samler bevis på din renne medisinske historikk og begynner å gjenoppbygge omdømmet ditt sakte. Men jeg trenger at du forstår, dette kommer ikke til å være raskt eller lett. Jeg fulgte rådet hennes. Jeg gikk til 3 forskjellige psykiatere og ba om komplette evalueringer. Alle bekreftet, ingen tegn på schizofreni, ingen historikk med psykotiske lidelser, ingenting som rettferdiggjorde beskyldningene til Ingrid. Jeg dokumenterte alt. Jeg fikk erklæringer fra nære venner, kolleger, til og med fastlegen min som hadde fulgt meg siden jeg var barn. Men ingenting av dette betydde noe i den offentlige meningen sin domstol. Folk hadde bestemt hvem jeg var basert på et enkelt innlegg. Og det mest skremmende var hvordan fortellingen næret seg selv. Hver person som delte la til sin egen tolkning. Jeg hørte at han ble tvangsinnlagt. En venninne av meg sa at han truet eksen med en kniv. Det virker som om han ikke tar medisiner fordi han ikke aksepterer at han er syk. Ingenting av dette var sant. Ikke et ord. Men løgner gjentatt begynner å høres ut som sannhet. Jeg begynte å unngå offentlige steder. Bergen er en liten by etter norske standarder. Alle kjenner alle. Jeg følte blikk uansett hvor jeg gikk. Hvisking. En gang, på en kafé jeg hadde besøkt i årevis, ba barista meg om å dra. Du skremmer de andre kundene, sa hun lavt, og unngikk blikket mitt. Jeg vil bare ha en kaffe, svarte jeg, stemmen min knakk. Vennligst, bare dra. Jeg sluttet å sove ordentlig. Jeg våknet midt på natten med hjertet i halsgropen, og sjekket telefonen kompulsivt for å se om det var nye innlegg, nye kommentarer, nye måter livet mitt ble dissekert og forvrengt på. Jeg mistet 8 kilo på 3 uker. Gjenspeiling i speilet viste en fremmed med dype øyeringer og tomme øyne. Thomas foreslo at jeg skulle ta pause fra selskapet midlertidig. Bare til ting roer seg, sa han, men vi visste begge hva det egentlig betydde. Jeg ble en belastning. Min tilstedeværelse skadet virksomheten vi hadde bygget sammen i 5 år. Jeg aksepterte. Hvilket annet valg hadde jeg? Min nye kjæreste, Sofie, gjorde det slutt med meg via melding. Jeg klarer ikke å håndtere dette, Erik.
Beklager. Jeg bebeide henne ikke. Vi hadde kjent hverandre i bare 2 måneder da alt eksploderte. Hvorfor skulle hun stå ved siden av noen beskyldt for å være voldelig og psykisk ustabil? Spesielt når innlegget til Ingrid eksplisitt sa at hun advarte Sofie. Det var da jeg forstod den virkelige ondskapsfulle genialiteten i planen til Ingrid. Hun hevnet seg ikke bare. Hun sørget for at jeg ville være alene, isolert, uten noen til å tro på min versjon. Og det fungerte perfekt. Dagene ble til uker. Jeg tilbrakte mesteparten av tiden i leiligheten min, gardinene lukket, og så på livet mitt online bli ødelagt i sanntid. Venner i årevis sluttet å svare på meldinger. Invitasjoner til sosiale arrangementer sluttet rett og slett å komme. Det var som om jeg hadde blitt en usynlig paria. En kveld møtte jeg Ingrid tilfeldig på et supermarked. Magen min snudde seg da jeg så henne i meierigangen. Hun så meg også og smilte. Det var ikke et ondt eller triumferende smil. Det var verre. Det var et medlidende smil, som om hun genuint syntes synd på den patetiske skapningen jeg hadde blitt. «Hvordan har du det, Erik?» spurte hun med en søthet som fikk meg til å ville skrike. «Hvordan tror du jeg har det? Du ødela livet mitt med løgnene dine.» Folk i supermarkedet begynte å se. En kvinne tok barnet sitt og flyttet seg raskt bort. «Erik, du trenger ikke være aggressiv. Ser du? Det er akkurat denne typen oppførsel som bekymrer meg.» Hun filmet. Jeg så telefonen hennes i hånden, kameravinkelen fanget det røde ansiktet mitt, den forhøyede stemmen min. Jeg innså for sent fellen. Alt jeg sa, enhver følelse jeg viste, ville bli brukt som bevis på min ustabilitet. Jeg forlot supermarkedet uten å kjøpe noe. Jeg satt i bilen min og gråt for første gang siden alt begynte. Ikke stille tårer, men dype hikst som ristet hele kroppen min 32 år av liv, og jeg hadde blitt redusert til dette, en mann som hadde et sammenbrudd på en parkeringsplass fordi ekskjæresten hans hadde makten til å definere hans virkelighet. Doktor Hansen fikk en rettskjennelse for at Ingrid skulle fjerne innlegget. Det tok 2 måneder, men det skjedde til slutt. Jeg trodde jeg ville føle meg lettet. Det gjorde jeg ikke. Det opprinnelige innlegget forsvant, men kopiene fortsatte å sirkulere. Skjermbilder hadde sitt eget liv. Og noe ved menneskets natur får folk til å tro mer på slettet innhold, som om fjerningen var bevis på forsøk på å skjule sannheten. Jeg startet i terapi. Ikke fordi jeg trengte behandling for schizofreni, som Ingrid hevdet, men fordi jeg trengte å prosessere traume av å få identiteten min kapret og omdefinert av en løgn. Terapeuten min, doktor Solberg, var den første personen på måneder som så på meg uten dom. Det du opplever er en form for omdømmemord, forklarte hun. Det er et ekstremt effektivt verktøy for overgrep fordi det ikke etterlater fysiske merker, men den psykologiske skaden kan være dyp og langvarig. For første gang navnga noen det som skjedde med meg. Det var ikke overdrivelse. Det var ikke paranoia. Det var kalkulert og bevisst overgrep. 6 måneder etter det opprinnelige innlegget begynte jeg å gjenoppbygge. Det var smertefullt langsomt. Først opprettet jeg en ny profil på sosiale medier og var transparent. Jeg la ut alle de psykiatriske evalueringene, alle de medisinske dokumentene, alt som beviste at beskyldningene var falske. Noen venner kom tilbake, forsiktig. «Kompis, jeg visste ikke hva jeg skulle tro», innrømmet en av dem. «Men nå når jeg ser alt dette...» «Hvorfor trodde du ikke på meg da jeg sa det var løgn?» spurte jeg. Han hadde ikke noe svar. Thomas inviterte meg tilbake til selskapet, men jeg avslo. Partnerskapet vårt ville aldri bli det samme. Tilliten hadde for dype sprekker. I stedet startet jeg mitt eget prosjekt, jobbet hjemmefra, unngikk offentlig eksponering. Ingrid innrømmet aldri at hun løy. Selv konfrontert med medisinske dokumenter, med vitner, med rettskjennelsen, opprettholdt hun fortellingen.
Dokumentene kan være forfalsket, postet hun på en ny profil. Overgripere finner alltid måter å manipulere systemet på. Det var da jeg innså at det ikke spilte noen rolle hvor mange bevis jeg presenterte. For folk som Ingrid, og for de som var villige til å tro på henne, ville jeg alltid være skyldig. Sannheten var irrelevant når løgnen var mer interessant, mer dramatisk, mer delbar. Et år senere ble ting marginalt bedre. Jeg fikk nye klienter som ikke kjente historien min. Jeg fikk nye venner i nettsamfunn hvor jeg kunne være anonym. Jeg lærte å leve med realiteten av at navnet mitt, når det ble søkt på Google, fortsatt ga ekko av beskyldningene til Ingrid. Jeg møtte Laura på en teknologikonferanse i Oslo. Hun var programvareutvikler, intelligent og morsom, med brune øyne som virkelig så meg. Vår første date var på en diskret kafé. Jeg var nervøs, ventet på øyeblikket da jeg måtte forklare, da jeg måtte forsvare meg. Men Laura visste allerede. Hun hadde søkt på navnet mitt, funnet alt, lest alle sider av historien. Tror du på meg? Spurte jeg, knapt i stand til å se på henne. Jeg søkte på Ingrid også, svarte hun. Hun gjorde noe lignende med den tidligere kjæresten. Ikke så ekstremt, men mønstret er der. Du var ikke den første, Erik. Og sannsynligvis ikke den siste. Noe inni meg brøt og reparerte seg samtidig. Noen hadde gjort jobben med å undersøke og stille spørsmål, og ikke bare akseptere den mest sensasjonelle fortellingen. Laura ga meg noe jeg trodde jeg hadde mistet for alltid, tvil til min fordel. Forholdet vårt vokste sakte, bygget på brutal ærlighet. Jeg fortalte alt, hver stygg og ydmykende del. Hun lyttet uten å dømme. Og for første gang på 2 år begynte jeg å føle at kanskje, bare kanskje, jeg kunne gjenoppbygge et liv utover skyggen av løgnene til Ingrid. Men arrene ble værende. Jeg har fortsatt netter hvor jeg våkner i panikk, sjekker sosiale medier for å se om Ingrid har postet noe nytt. Jeg nøler fortsatt før jeg presenterer meg for nye folk, lurer på om de allerede har hørt om meg, hva de tror, om de vil gi meg en sjanse. Jeg føler fortsatt en knute i magen hver gang jeg ser en varsling på Instagram. Det Ingrid gjorde var ikke bare å spre en løgn. Det var å forvandle meg til noe jeg ikke er i sinnet til hundrevis av mennesker. Det var å stjele min handlekraft over min egen fortelling. Det var å få det til at jeg konstant måtte bevise min mental helse, min anstendighet, min grunnleggende menneskelighet. Og den mest skremmende delen? Hun kom praktisk talt uskadd fra det. Ingen reelle konsekvenser. Ja, hun måtte slette det opprinnelige innlegget. Men det var ingen unnskyldning, ingen offentlig tilbaketrekking, ingen anerkjennelse av skaden forårsaket. Hun går videre med livet sitt, mens jeg fortsatt håndterer vraket av mitt. Noen ganger lurer jeg på hvor mange andre som går gjennom dette akkurat nå. Hvor mange menn og kvinner våkner hver dag for å oppdage at noen omskrev historien deres, malte dem som monstre, spredte løgner som spredte seg raskere enn noen sannhet kunne nå. Hvor mange liv ble ødelagt ikke av reelle handlinger, men av oppfunnede ord, av falske beskyldninger som får sitt eget liv i det virale økosystemet til sosiale medier? Jeg har ikke et enkelt svar. Det er ingen pen lykkelig slutt hvor alt går tilbake til normalt. Sannheten er at noen ting ikke kommer tilbake. Noen vennskap jeg mistet vil aldri bli gjenvunnet. Noen muligheter som gikk vil aldri returnere. Erik før Ingrids innlegg og Erik etter er forskjellige mennesker, og jeg måtte lære å leve med denne fragmenteringen. Men jeg lærte noe verdifullt i denne brutale prosessen. Jeg lærte hvem som virkelig bryr seg. Jeg lærte å stille spørsmål ved enkle og dramatiske fortellinger. Jeg lærte at samfunnet vårt har et alvorlig problem med hvordan vi prosesserer beskyldninger, spesielt relatert til psykisk helse. Vi sier vi vil avstigmatisere psykiske lidelser, men i det øyeblikket noen blir beskyldt for å ha en, blir den personen behandlet som farlig, som mindre menneskelig, som noen hvis ord automatisk har mindre verdi. Ingrid visste dette. Hun valgte schizofreni spesifikt fordi det er en av de mest stigmatiserte, mest misforståtte, mest fryktede tilstandene.
Hun bevæpnet sosiale fordommer mot meg som et våpen, og det fungerte med ødeleggende effektivitet. I dag, 2 år etter den forferdelige dagen i korridoren på kontoret, gjenoppbygger jeg fortsatt. Laura og jeg er forlovet. Min nye virksomhet vokser sakte, men jevnt. Jeg har en liten, men solid sirkel av mennesker som virkelig kjenner meg og velger å bli. Men sinnet er fortsatt der. Det er ikke et varmt og eksplosivt sinne, men en kald og konstant glør. Sinne mot Ingrid, åpenbart, men også sinne mot et system som tillater denne typen ødeleggelse uten reelle konsekvenser. Sinne over hvor mange som trodde uten å stille spørsmål. Sinne over hvor lett det er å ødelegge et liv med noen få 100 tegn og en delingsknapp. Og terror. Terror for at hun kan gjøre dette igjen. Terror for at enhver ekspartner med onde hensikter har denne makten. Terror for at uansett hvor mye jeg gjenoppbygger, kan en enkel person med tilgang til fortiden min og vilje til å forvrenge den rive alt ned igjen. Dette er å leve som overlevende av digitale overgrep, aldri å være helt trygg, aldri å kunne senke garden helt, alltid bevisst på at omdømmet ditt, din fred, hele livet ditt kan bli ødelagt på minutter av noen med en mobiltelefon og en hevn. Jeg deler min historie ikke for å søke medlidenhet, men for å advare. Slik at andre kan se tegnene jeg ignorerte i forholdet med Ingrid. De små grenseprøvingene. Den subtile manipulasjonen. Manglende evne til å akseptere nei som svar. Taus behandling som straff. Alt dette var røde flagg som pekte mot noen i stand til ødeleggende hevn når de ikke fikk det de ville. Og for de som leser beskyldninger på nett, som ser dramatiske innlegg, som blir fristet til å dele og legge til sin stemme i koret. Stopp. Still spørsmål. Undersøk. Forstå at dere har makt til å ødelegge liv med et klikk, og at denne makten kommer med ansvar. Ikke vær medskyldige i ødeleggelsen av noen som kan være fullstendig uskyldig. Fordi når løgnen er der ute, når 1000 mennesker har sett den og trodd den og delt den, er det ingen måte å helt angre på. Sannheten kan til slutt dukke opp, men skyggen av løgnen forblir for alltid i hjørnene, venter på å bli gjenoppdaget av alle som søker dypt nok. Livet mitt ble ødelagt av en løgn. Jeg gjenoppbygger, stykke for stykke, men fundamentet vil aldri være så solid som det var. Og det er den grusomme realiteten av å leve i den digitale tidsalderen, hvor enhver person med en overbevisende historie og onde hensikter kan bli ditt verste mareritt. Hvis du går gjennom noe lignende akkurat nå, vit at du ikke er alene. Dokumenter alt. Søk juridisk og psykologisk hjelp. Omgi deg med mennesker som kjenner din sannhet. Og ikke gi opp, selv når hver fiber i kroppen din vil bare forsvinne. Din virkelige historie betyr fortsatt noe, selv når den er begravet under lag av ondskapsfull fiksjon. Og hvis du tenker på å gjøre det Ingrid gjorde, og bruke falske beskyldninger som hevn, forstå, du sprer ikke bare en løgn. Du overtar kontrollen over en annen persons virkelighet. Du begår en form for vold som kanskje ikke etterlater synlige merker, men kan ødelegge noen innvendig på måter du aldri vil forstå helt. Og du trivialiserer reelle psykiske helseproblemer, gjør det vanskeligere for folk som virkelig lider å bli tatt på alvor. Ikke vær Ingrid. Verden har allerede nok mennesker villige til å ødelegge andre for personlig gevinst eller smålig hevn. Vær noen som stiller spørsmål. Noen som undersøker. Noen som forstår at bak hver viral beskyldning er det et ekte menneske hvis liv kan bli knust i biter. Vær bedre. Og hvis du allerede har gått gjennom dette, hvis du har overlevd helvete av å få din identitet stjålet og omskrevet av løgner, fortell din historie. Bryt tausheten. Fordi hver stemme som reiser seg gjør det litt vanskeligere for overgripere som Ingrid å operere i skyggene. Din sannhet betyr noe. Din historie betyr noe. Og du fortjener å bli sett som du virkelig er, ikke som noen bestemte seg for å male deg for verden. Ikke la dem definere deg. Slåss tilbake. Gjenoppbygg. Overlev. Og når du er sterk nok, hjelp andre som er der du var. Fordi ingen burde måtte gå gjennom dette alene.
Og jo mer vi snakker om denne stille, men ødeleggende formen for overgrep, jo mer kan vi skape en verden hvor løgner ikke reiser raskere enn sannheten, hvor beskyldninger krever bevis, hvor omdømmet ikke kan bli ødelagt med et enkelt, delbart innlegg. Det er verden vi trenger å bygge. Sammen. Starter nå. Hvis denne historien berørte deg, hvis du kjenner noen som har gått gjennom noe lignende, eller hvis du bare vil være en del av et fellesskap som støtter sannhet og rettferdighet, vennligst abonner på kanalen vår. Ved å abonnere hjelper du oss å nå flere mennesker som trenger å høre disse historiene. Klikk på abonner-knappen, aktiver varslingene, og bli med oss i kampen mot digital overgrep og falske beskyldninger. Din støtte betyr alt. Sammen kan vi gjøre en forskjell. Abonner nå, og la oss bygge et bedre og tryggere fellesskap for alle.